Hva har skjedd? Sara har farget håret sitt! Oh my god! Woo! Back to basics. Min naturlige hårfarge is on the lookout for you guys. Ja, så dette her skjedde. Jeg farget håret mitt brunt. Jeg er jo naturlig brunette, så egentlig burde jo ikke det være så veldig sjokk, men jeg har vært blond veldig lenge, og ekstremt mange av dere kjenner meg på en måte som blond, så... Ok, så i dag, som du ser på titelen, så skal dette være en innkjøpsvideo fra Polen og noen andre steder. Så jeg tenker at vi egentlig bare kan sette i gang. Det jeg finner linker til, det kommer jeg til å linke under infoboksen, så go check it out. Vi kan starte med Polen. Jeg har ikke noe rekkefølge på det her, og heller ikke noen priser, så sjekk infoboksen og sjekk linker og whatevs hvis du er veldig keen på prisene. Først så kjøpte jeg i hvert fall Benefit sin Professional Primer, og... I love this motherfucker right here. Jeg har seriøst vært på leting etter den her dritlenge, men jeg har aldri giddet å bruke penger på den når jeg først har sett den. Veldig, veldig sært. Så, det her er en dritgod primer. Jeg har brukt den bare et par ganger, men jeg er dritfornøyd allerede. Og den her gjør porene mine non-visible, eller hva faen det heter. Så, ja. Det neste jeg kjøpte døde jeg da jeg så. Og jeg var sånn, det er den ene tingen jeg skal kjøpe i Polen. Jeg hadde bare planlagt å kjøpe den her, liksom. So I fucking did, og det er Marc Jacobs Remarkable Foundation. Den er så god, jeg har brukt den i dag, og den her er sånn, den har så bra dekkevne at jeg glemmer å ta på concealer. Hvis du kjenner meg, så er jeg veldig sånn, jeg skal ha dekk i trynet, jeg skal ikke synes at det er meg etterpå, skjønner du? Men greier er at den er så drøy i bruk, for den har, jeg kan vise dere, den har en sånn greie som det her. Så du kan bare påføre 1, 2, 3, 4 i trynet. Og så kan du bare bruke en beauty blender, eller en kost, eller whatevs. Jeg føler at kost funker bedre til den foundationen her, faktisk. Og jeg liker egentlig ikke å bruke kost i det hele tatt. Men jeg har brukt kost til den her veldig mye, og foundationen bare glides right on. Og det er dritfint. Jeg kjøpte også en aloe vera antibac, som jeg bruker hele tiden. Fordi jeg er avhengig av at hendene mine ikke stinker avføring. Og så føler jeg meg mye renere. Så det er nydelig. I love it. Ok, egentlig da. Sånn liten hemmelighet. Jeg klarte å ødelegge det neste produktet jeg skal vise dere. Jeg klarte å knuse i posen på vei hjem fra kjøpesenteret. Så da måtte jeg kjøpe sånn antibac for å fikse den. Men så var det her en gelé. Og det tenkte jeg ikke over. For det må jo være rubbing alcohol. Sånn flytende, ikke sant? Stupid ass. Bitch. Me. Og nå går vi videre til min fuckings glede i hverdagen. Hva i villeste helvete skjedde nå? Men, ja vel. Ja, men da skal du få lov til det. Den her burde jeg jo fuckings ikke åpne. Produktet jeg klarte å knuse, som nå falt ut av greia si, det var Becca sin highlighter Champagne Pop, og den gir meg liv. Jeg har den på i dag. Er det noe vi kunne si, fordi jeg er blek. Men den er i hvert fall dødsfin! Den må jo da repareres igjen. Men den er så fin. Neste produkt jeg kjøpte har jeg hatt veldig mange ganger før. Jeg tror jeg har hatt sånn 3 stykker av det produktet her. Og det er The Balm sin Bahama Mama solpudder shit. Dritfin solpudder. Det beste jeg har prøvd, utenom NARS Laguna Bronzer, men den er det veldig mye sånn glitter i, så jeg er ikke sånn fan av det glitter hele tiden, så da valgte jeg å kjøpe matte. Apropos NARS, så kjøpte jeg også en concealer fra NARS, og det er den der Radiant Creamy Concealer-tingen. Den har jeg nesten ikke fått brukt, fordi at den foundationen har jo dekket hele trynet mitt, så jeg har ikke hatt bruk for den egentlig. Jeg har et veldig bra inntrykk av den foreløpig. En dag så brukte jeg bare den her og pudder over, og altså, great ass combo. På Sephora så fikk jeg også med meg en sånn blå øynskygge. Sånn her. Den er jo, den finnes ikke pigmentert, liksom. Det er, men dem om det, den var gratis. Og vi sier faen ikke nei takk til ting som er gratis, ikke sant? Og så var vi innom Inglot. For de av dere som ikke vet det, så er Inglot et polsk merke, så Inglot er dritbillig i Polen. I hvert fall da, så jeg endte opp med å kjøpe et sånn her palett, sånn Freedom System palett, så jeg valgte disse fargene selv. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så digger jeg denne color range greia her. Jeg ville ha noen sånne røde farger og sånn, sånn at jeg slipper å kjøpe Morphe 350 palette. Men det palettet her er jeg i hvert fall veldig, veldig fornøyd med. Jeg gleder meg til å bruke det. Masse. En ting til som kanskje går som kosmetikk eller parfyme. Ja, det er jo en parfyme da. Og det er en parfyme fra Zara, og det er den her. Jeg vet ikke om noen av dere ever har sett den her, men den er i hvert fall, den lukter veldig godt. Lukter veldig sånn friskt, sommerlig. Den er fra Zara, den heter Floral, så den lukter litt sånn floral. Floral. Ok, så vi kan gå videre til klær. Jeg kjøpte egentlig ikke så veldig mye klær i Polen, men jeg kan vise deg det jeg kjøpte meg. Først på Zara så kjøpte jeg meg en sånn her rosa jakke. Den er så sykt fin, og den er i sånn, jeg vet ikke om du kan kalle det her semska skinn. Ikke en skinnjakke, men den kan på en måte fort se sånn ut. Det er
Ja, dere ser det. Den er så sykt fin. Jeg har brukt den mye allerede, og jeg elsker den. Den kjøpte jeg på Sara. Videre så trengte jeg meg en shorts, fordi at jeg hadde ikke shorts. Jeg hadde ikke med meg en eneste shorts, så jeg trengte en shorts. Og da kjøpte jeg meg den gule tøyshortsen her fra Pull & Bear, og jeg digger den. Altså, jeg la ut bildet av den og sånn, og var sånn der, herregud, gul shorts, eller, og folk var sånn, det var liksom sånn, kjøpte den bare på kødd, sånn der, herregud, så gøy, skal jeg kjøpe meg en gul shorts, eller? Og så digget folk den, og det synes jeg var fett. Og så kjøpte jeg meg en t-skjorte som jeg synes var dødsfin, og som jeg har brukt skikkelig, skikkelig mye, faktisk. Jeg vet ikke, jeg hadde den på meg i flere av vloggene, faktisk, og den er bare knallfin. Det er den svarte t-skjorta her, og bak på ryggen så har den sånn, jeg kan ta så lage sånn try-on-greier, men du ser i hvert fall at den har sånn, criss-cross på ryggen, og jeg synes det er dødsfint. Den er ikke sånn off-the-shoulder-greie, men den går på en måte litt utover på skuldrene. Kragebena kommer tydelig frem, og jeg elsker den her. Den her er fra... Hvor er den her fra? Den her var fra en sånn liten shoppe som heter House. Det var ikke en sånn butikk jeg har sett før i det hele tatt, men den var veldig fin. Den var egentlig ganske tilsvarende Pull & Bear, sånn kinda. Det var veldig mye av det samme i hvert fall. Jeg var også på utkikk etter en sort sekk, og da kjøpte jeg meg den sekken her, som dere kanskje har sett på Instagram. Den sekken her elsker jeg, og jeg bruker den seriøst hele tiden. Jeg synes det blir litt sånn mye å gå med på en måte en veske, så jeg trengte en liten svart sekk, og det er også en veldig fin sånn outfit detail. I tillegg til at jeg får plass til greiene mine. Jeg får plass til en eventuell lommebok, i hvert fall penger da, bankkort, busskort, eventuelt om jeg må ha med meg noe sminke, eller whatever. Jeg får med meg det jeg trenger oppi den her, og det er utrolig, utrolig deilig. Den her kjøpte jeg på Aldo. Aldo er en sånn amerikansk butikk, faktisk. Så jeg ble veldig sjokka da jeg så Aldo, og jeg bare sånn, jeg må inn der. Skulle egentlig kjøpe noen sko. Så fant jeg sko, men jeg kjøpte dem ikke, fordi at de var høye hæler, og så var det liksom sånn, jeg hadde garantert liksom fått gnagesår, permanente gnagesår i de skoene, så jeg endte opp med å ikke kjøpe de. Men jeg kjøpte den sekken her, og den er så fin. Den har et stort rom med liksom litt lommer oppi og styr og stell, og så har den en lomme foran, som er veldig, veldig praktisk. På Aldo så kjøpte jeg også et sånt brett med chokers. Nei, vent da. På Pull & Bear så kjøpte jeg også et sånt brett med chokers, men jeg har bare brukt den ene en gang, og jeg aner ikke hvor det er, fordi jeg bryr meg ikke så veldig mye om de chokerne, egentlig, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg er ikke noe veldig stor på chokers, så... Ja. Og så skal vi gå videre til den delen her, hvor vi har ting som er sponset. Det må jeg bare gjøre en disclaimer på. I denne videoen her så kommer jeg til å vise en del ting som er sponset fra både Junkyard og Romwe. La oss bare starte med Romwe. Fra Romwe så kunne jeg velge meg to produkter eller whatever fra siden, og da valgte jeg meg en sånn hvit topp, sånn som den her. Jeg skal sette inn try-ons. Jeg valgte meg en sånn hvit topp som det her, som har to sånne trekanter foran, og så er det knyting på ryggen, og helt, helt åpen rygg, som er litt sånn halterneck, da. Hvis jeg skal være ærlig, så har jeg ikke brukt den her i det hele tatt. Rett og slett fordi at den var ikke sånn som jeg trodde, og den passet ikke meg i det hele tatt. Men den er jo utrolig, utrolig søt, og jeg tror det er veldig mange som hadde kledd den bedre enn meg. Det jeg også må huske til neste gang er at Romwe er en asiatisk nettside, så alltid gå hvertfall en eller to størrelser opp, fordi det er veldig små størrelser der. Og så kjøpte jeg en bikini, og jeg kan starte med underdelen da. Underdelen er kjempesøt, sånn her. Og den har bare sånne palmer på og sånne ting. Veldig, veldig søt, men du ser kanskje hvor liten den her er. Jeg har litt for mye bakfett, holdt jeg på å si, til at den her passer meg, så den her kommer jeg garantert ikke til å vise på try-on, for da blir dere sånn, åh! Det har ikke jeg så veldig lyst til, så jeg tror vi dropper det. I hvert fall, den her er i størrelsen small, og jeg er definitivt ikke en small i bikini-underdeler. Det har vi erfart nå. Men bikini-overdelen er utrolig, utrolig søt, og den har jeg faktisk brukt en god del, altså. Den ser sånn her ut, og den har altså sånn criss-cross greie foran. Det eneste som er litt sånn sketchy er at det her er en veldig sånn bikini som du skal sole deg i og ikke bade i. Fordi på en måte låsegreia bak er veldig sånn, den går veldig lett opp da. Det er egentlig ikke noe sikring her da. Den er veldig, veldig søt, og jeg går oftest for svarte bikiner fordi jeg føler at det klær meg best. Det var den. Jeg kommer til å linke de tre plaggene der, eller den bikinien er i et set da. Det er altså litt negativt med Romwe. Ofte så kan du bare bestille et set og ikke være for seg. Men det er bare å se da. Men det er en veldig fin bikini og en veldig fin overdel. Det er bare det at jeg
valgte feil støvside begge to, så det ligger helt 100% på meg altså. Og så kan vi gå videre til Junkyard. Jeg har vært så heldig at jeg har fått enda et samarbeid med Junkyard, og jeg blir alltid like fornøyd med Junkyard. Spesielt denne gangen så har jeg levd i alt jeg har kjøpt faktisk, og det er ikke ofte skjer ass. Eller med Junkyard så skjer det faktisk veldig ofte. La oss bare sette i gang. Først så kjøpte jeg en hettegenser, en sånn Tupac hettegenser, som jeg har sett at flere andre også har kjøpt. Først så bestilte jeg den i feil størrelse, jeg bestilte den i ekstra små, og det funker ikke helt fordi at den ble veldig stram, eller den ble ikke sånn som jeg liker hettegensere. Men nå fikk jeg den tilbake i small, og den er så deilig. Neste ting jeg kjøpte, som jeg absolutt ikke hadde trodd at jeg ever skulle på en måte få hendene mine på, det var en sånn her type skinnebukse fra Dr. Denim. Den her har jeg brukt en gang, og det var for å ta bilder. Så innså jeg at jeg får helt sykt flat rumpe i den, og da turte jeg ikke å bruke den ever again. Men den er jo jævlig fin da, det er bare at jeg burde kanskje hatt den i en størrelse større den også. Jeg undervurderer min egen rumpe her, dere. Den har også sånne glidelås ting nederst på beina, så du kan dra den opp hvis den blir litt vanskelig å få på ned på anklene. Jeg har den i størrelsen small, men den her igjen, den vir seg ikke ut så veldig mye, så jeg tenkte at small ville passe, men jeg burde egentlig hatt den i en medium, for at den skal kunne på en måte sitte sånn fint da, og ikke sånn der. Og så kjøpte jeg en jakke som jeg tror at veldig, veldig mange på en måte assosierer meg med nå, for den har jeg brukt så mye at det er nesten flaut. Og det er den jakka her. Jeg tror jeg har lagt ut bildet av den på Instagram, så kan jeg se om jeg finner det bildet. Men den er hvertfall så fin. Den har sånn mønster på sidene foran her, og det går også igjen på ryggen. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle kjøpe en sånn her type jakke. Det er på en måte en bomber jacket, og den her er av på en måte sånn silkestoff. Og den er så fin! Jeg elsker den! Det er helt sjukt! Den er så myk, og den er så god, og jeg bare, dette er så deilig! Og så kjøpte jeg meg faktisk et par sko, og det er et par med hvite Reebok-sko. De har jo brukt en del nå, så sålen har allerede begynt å bli litt sånn grålig brun, fordi jeg var på en hyttefest, og da brukte jeg selvfølgelig disse her, fordi jeg tenkte jo ikke over at den festen var i skogen. I hvert fall da, de skoene her er i hvert fall veldig, veldig deilige. Jeg synes de er skikkelig deilige å gå med. Jeg liker de veldig godt. Men nå har alle disse skoene, så de er sikkert ekstremt mainstream. Men jeg digger de, så jeg bryr meg ikke. Ok, så fra Junkyard så kjøpte jeg også to ting til, som jeg kommer til å linke under. Men for nå så kommer jeg bare til å sette inn bilder av de to tingene, fordi den ene tingen finner jeg ikke, og de andre tingene ligger til vask. Det første jeg kjøpte var en sånn trepakk med Adidas sokker. Men det her var ikke de lange. Det her var ankelsokkene. Som sagt så er de til vask, så jeg finner ikke de nå, men jeg kan sette inn et bilde av de, og så linker jeg de under. De er i hvert fall utrolig deilige. Jeg har brukt de åpenbart mye siden alle tre parene er til vask. Den siste tingen jeg bestilte meg fra Junkyard er en sånn nettingstrømpe-ting. Og den er så fin. Jeg kan sette inn et bilde av den her, hvor jeg har den under en bukse som jeg har laget hullet på selv. Jeg digger virkelig den nettingstrømpe-looken under en sånn jeans eller olabukse eller whatever. Kjøpte også disse solbrillene her, som jeg synes er dritkule. Og de eneste solbrillene som klær meg. Jeg har i tillegg en rabattkode til dere, som kommer til å stå på skjermen her et eller annet sted nå. Jeg håper at dere tar den i bruk. Den kan dere bruke hos junkyard.no. Hvis du kjøper noe gjennom mine linker hos Junkyard, det står tracking i linken i beskrivelsen, så får jeg en liten provisjon, det vil si en liten del av kjøpet. Du trenger ikke å kjøpe det spesifikke plagget, men hvis du kjøper noe gjennom linken min, så støtter du meg som YouTuber. Det er selvfølgelig ikke noe tvang, men jeg hadde satt veldig, veldig stor pris på det, og da kan vi få til flere Junkyard hauls i fremtiden også. Dette var hele innkjøpsvideoen. Jeg håper virkelig at du likte denne videoen her, og hvis du gjorde det, så må du huske å gi en tommel opp hvis du vil ha flere innkjøpsvideoer i fremtiden. Jeg kommer som sagt til å linke alt jeg finner på nett i infoboksen, så sjekk ut infoboksen, så blir jeg veldig, veldig glad. Jeg må også takke dere så mye for 15 000 abonnenter. Dere er virkelig best. Jeg vet ikke hvor mye vits det er i å lage 10 000 spesial nå. Den blir vel heller hetende 15 000 spesial eller noe sånt nå. Eller skal jeg bare lage 10 000 spesial? Jeg er veldig usikker. Så ja, som sagt, jeg håper i hvert fall at du likte denne videoen her. Stay tuned for del 2 av Therese-saken på fredag. Og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!